en ny vlogg. I dag det 30. november, og jeg skal prøve å klikke bussen hjemme da, nummer 9, for å spille inn episode 2 av Julegge-podcasten med Selina og Anneli. Men bussen går om 1 minutt, tror jeg. Det litt dårlig. Ok, bussen har ikke kommet hjemme. Det jeg kan tyde på, 1, den har gått, 2, den kommer snart. Vi håper på sistnevnte. Jeg er på vei til Maria for å spille inn episode 2 av vår podcast. Og i dag har vi første episode med gjester, og det Selina, Karina og Anneli. Det blir så spennende! Åh, veldig spennende å spille inn med gjester, skjønner jeg. Og det har jeg behov i dag. Ikke tid til å fikse alt. Jeg rakk bussen! Ok, da er jeg hos Maria og har handlet masse sånn juledekor, så de skal få lov til å pynte pepperkaker. Selina og Anneli, de kommer nå, så vi prøver å få 2 mikrofoner til å synke, men jeg tror ikke det går, så jeg tror vi bare må bruke en. Så det blir litt sånn testing på lyd og sånt her nå, så vi håper at det, ja, det blir bra. Men nå skal vi snart på det. Hallo! Hva er kamera? Ja. Jeg vet det, jeg har så lyst til å klemme, men det er ikke lov. Hva så fint det er her da! Ja, vi kan jo sammenligne hjerter da, vet alle det? Alle hjerter, ja. Må jeg stille med det styggeste? Kanskje vi kan legge vårt hjerte under mennesket, og så kan vi stemme på hvilken person du har hjerte. Herregud, se på mine. Det er som blodbad. Den ble best. Wow. Tar du bildet? Legg det ut på Insta. Nå er vi ferdig å spille inn første episode med gjester! Yay! Det er så koselig. Nå er Maria. Maria har ryddet opp her. Jeg prøver å dele litt. Men nå er klokka litt over 1, så jeg skal komme hjemover igjen og få gjort litt annet jobb. Og så skal vi spille en ny episode i morgen. Her 4 esker med pepperkaker i stedet. Da har vi litt til å pynte fremover. Vi skal spille neste episode i morgen, og i morgen slippes jo på den, altså det er jo ikke i morgen. Åh, du har sånn candy canes. Ja, nå er jeg litt for synt på søtt, men ellers takk, vi kan ta det neste gang. Jeg har spist mye marsipan og pøttekaker og alt sånt. Ja, vi lanserer på den i morgen tidlig. Eller, slipper første episode, jeg tror. Skal vi gå ut en tur? Jeg er hjemme igjen, jeg har sittet i noen timer hjemme og jobbet nå. Nå er klokka litt over 5, og vi skal ut og gå en tur før jeg skal jobbe litt til. Ja, det er godt det ikke skjer så mye annet for det, enn jobb. Så jeg var forresten på Nille, på en fra Maria Øst da, på Lammerskjøttesenter. Jeg skal vise deg på klokka den første tur. Felix? Felix, se her da! Har du vært ute i regnet? Skitt, jeg kommer! Har du vært i regnet? Har du vært våt? Er du så våt? Pappa i dusjen. Fytterakkeren. Gerning. Ok, Felix. Vi viste meg å plukke opp en nille. Skal vi det? Det var jeg plukket opp en nille. Du har ikke vært med. Men du stod veldig pent her da. Litt nysgjerrig, si. Skal vi se. Hva jeg bruker som tripod. Nå skal vi se. Bare litt på Nille. Vi bruker litt mer pynt i juletreet. De her har jeg nemlig lekt etter. Jeg har vel snakket om de både potten og her før, tror jeg. Ja, det er i hvert fall fra Nille, så har de sånne julekuler i beige velur. Så jeg har kjøpt 2 pakker med de. Jeg har de sånne gigantiske fra før, så de her tenkte jeg skulle henge på nå. De er jo bittelitt mindre. Det er 2 størrelsen her, og så finnes de enda større også. Og så har jeg kjøpt de her, også julekuler, vil jeg si. Jeg kan vise dere de uten esken, for nå synes de ikke er bedre. Vi ser. Vi ser. Er du nysgjerrig? Du kan ikke leke med dem. Men det går ikke. De som har litt sånn glitter på seg. 4 av de. Og så er det da de velurkulene her. Det er de
her. I to forskjellige størrelser. Felix synes de veldig fine. Så de kan vi henge på juletreet nå. Jeg har de allerede en større, men jeg kan vise dere de på tre. Men de skal få henge på meg, for jeg synes det fint med litt mer på, men jeg vil ikke ha masse sånn gull. Sånn vil jeg ha det. Så vi henger på de. Forresten så kostet den pakka her med 8 stykker i 249,90. Og den pakka her med 4 sånne stjerner kostet 179,90. Men det var 3 for 2 på julepynt på Nille for medlemmer. I dag i hvert fall. Jeg vet ikke hvor lenge det varer, men det var for det i dag. Hva skjer det, Felix? Ok, la meg vise det. La meg vise dere de store. Det er nemlig den der. Er den gigantiske. Så dere ser jo de tre størrelsene der. Så nå skal jeg henge inn de her. Det kan dere få lov til å se på. Da er det litt mer på treet. Ja, for det meste pynt på denne siden, for den andre siden ser vi jo ikke uansett. Og det er ingen som ser inn sånn sett. Eller. Altså, hva skjer? Du er så gammel. Ja, tønn det. Men ikke leke med godt treet. Ikke leke med det. Skal du ha den? Skal du ikke ha den? Sitt. Ligg. Ligg. Vær så god. Nei, ok, men da kaster vi. Altså, han hater jo å være våt. Han tåler helt fint å gå ut i regn. Han tåler helt fint å dusje. Han bryr seg ikke helt av. Men det å være våt, det kan bli. Men nå tror jeg juletreet mitt er ganske ferdig for i år, tror jeg. Nå synes jeg det var fint. Jeg synes det er fint med sånn skikkelig mye pynt inni, men jeg vet ikke om jeg vil ha mer enn det jeg har nå. Nei, jeg tror det er fint da. Nå skal vi over til en som rett og spise middag. Og jeg tror kanskje det blir lasagne, jeg vet ikke. Jeg håper det. Skal vi åpne kalenderen min, Lili? Siden det 1. desember. Hvor nummer 1? Hvor Mariette? Der! Her, skal vi åpne. Nei, sitt da. Nei, sitt. Kom her. Kom. Stopp. Sitt. Sitt. Åhå. Åh, så deilig. Det er heldig vel. Det blir fint det hver dag i desember. Hæ? Er det godt? God tirsdag. God 1. desember. Tenk at det 1. desember. Herregud. Som dere så åpnet vi jo kalenderen til Felix i morgen dag etter en god tur. Og nå har jeg nettopp ordnet meg og sånn. Og jeg skal egentlig straks klare meg frokost. Men før det så tenkte jeg å åpne et par av kalenderene. Jeg kommer ikke til å gjøre det her hver dag, fordi jeg har en del kalendere. Men siden det 1. desember så føler jeg at da åpner vi. Jeg har ikke fått alle kalenderene på plass enda heller, så la oss gjøre det også. Første ut, by Terry. Altså, det her er den jeg kjøpte meg selv. Jeg er så spent på den. Luke 1. Luke 1, så har de en Viteri litt expert matt i farge vintage nude. Altså, den så jo så fin ut. Kanskje vi bare skal prøve den på? På litt bedre lys her. Og den ser ut som faktisk er full size.
sende litt bedre lys etterpå, for det ikke så bra lys. Og så har jeg en espresso-kalender, men den tenker jeg at vi tar når jeg skal ha med frokost. Men jeg har noen på kontoret mitt, som jeg egentlig må få satt litt andre steder. Ser jeg ikke klart å ta den på helt redd? Den var veldig fin. Ok, jeg har... Lykke 1, så det en Dr. Barbara Sturm Glow Drops. Det hørtes veldig lovende ut. Jeg legger alltid den tilbake igjen, så det ikke blir kaos inn i kalenderen, men da snur jeg de, skal vi se, sånn. Og det siste her Ritual sin, den ligger der. Men den må jeg sette sammen, for den ganske sånn... eller det ikke siste, den neste siste. Men den må jeg sette sammen, for den tenkte jeg at jeg skulle lage plass til her. Men det må jeg gjøre i dag kveld. Nå åpner jeg den siste, og det Nespresso, kalender og en kaffekapsel. Så blir det dagens kaffe. Skal vi se. En var ikke der. Jeg blir. En. Det dagens kapsel. Så da skal jeg lage meg frokost. Da klokka rett over 10, og jeg vei til Maria for å spille inn episode 3 av podcasten vår. Det 1. desember, og den skal altså ut på lørdag. Så vi må spille inn i dag, så vi rekker å gå gjennom. Nå skal vi spille inn episode 4 på fredag. Så, det glatt, og jeg har på boots. Shit. Ja. Kom oss til Maria, og så vil vi ha litt annen jobb også, så vi får se hvor langt vi bruker. Og ta litt bilder. Det sol. Og jeg glemte helt å oppdatere når jeg var hos Maria, men vi har bare spilt i podd og gjort litt annen jobb, og nå er jeg igjen. Og nå er det mørkt. Men jeg har fått levering. Gubi, spisestoler! Fordi jeg har bestemt meg at jeg vil finne å spare på noen nye spisestoler, og så fikk jeg to av de da i bursdagsgave fra Fredrik, og så har jeg fått en av familien som på vei, og da vi tre. Men nå tenkte jeg at vi kunne pakke opp det her. Så jeg må bare få bært ut i stua, og så pakke opp og se hvordan det er å sitte litt sånn tett. For det vet jeg jo ikke. Så det her de nye spisestolene, og jeg har ikke sittet i det før, så jeg visste ikke hvordan det går å sitte i, men de faktisk veldig, veldig gode. Nå har vi jo sånn skikkelig myke fra før, så det blir litt annerledes, men de fortsatt breie og gode, med gullbein, og de i beige, så nå har vi fått to, en der og en der. Og så har vi bestilt nytt spisebord, som kommer i slutten av desember, tror jeg, som er lyst, så jeg tenker at det blir veldig fint i disse stolene. Og så får vi bytte ut det svarte litt etter litt, egentlig. Du, ikke noe, Sile. Du. Og så får vi finne ut av... Sitt. Så får vi finne ut av... når vi kan kjøpe flere, for da har vi jo tre snart av de beige. Og jeg vil liksom selge alle de svarte på en gang, for jeg tror det litt lettere. Men ja, jeg tror det blir veldig fint. De var veldig fine. Jeg synes de passer veldig fint her. Ja, jeg tror det blir bra. Nå har vi puttet en inn på hver side sånn, og så har vi den andre svarte på hver ende av bordet og ved siden av. Men de her går vel inn i bordet, for det har ikke de svarte gjort, og det har irritert meg litt, skjønner jeg. Sikkert!
men de var fine. Og altså, de glir jo rett inn. Synes du de var fine? Fine story? Matcha det. Jeg hadde egentlig tenkt å snart vise dere mine beauty empties før jeg avslutter denne videoen her. Og så skal jeg bare få gjort et jobb først, men nå snur det. Må vise dere. Jeg vet ikke om dere ser det en gang. Men det snur. Sånn, skikkelig. Så koselig. Klokka er allerede blitt 10, og jeg har ikke kommet på første eksamen enda. Jeg måtte bare liksom få gjort litt jobb. Men, oi, nå rente hun med meg lenger her. Men jeg skal straks, for dere, typ et halvt sekund, skal jeg vise dere mine beauty empties. Ok, da har jeg kommet meg i dusjen. Jeg har gjort hudpleie og smørt kroppen. Og før jeg sminket morgen og håret, så tenkte jeg at jeg skulle gå gjennom mine empties med dere. Så dere får på avslutningen her et bare face fra meg. Men det som er oppe der, er nemlig det jeg har brukt opp. Og det trenger å kastes, for nå har det ligget der for lenge, og jeg har ikke plass til mer. Så jeg tenker vi bare kan starte. Jeg må bare ta den litt forsiktig her, så ikke det faller ned. Jeg må ta litt bit. Nå er det jo sikkert det jeg har brukt opp sist som kommer først, men det spiller jo ikke noen rolle. Men den her brukte jeg faktisk opp i går, og det er L'Oreal sin Powder Spray Outrageous Texture. Det er en teksturspray. Veldig god. Jeg har brukt litt tid på å bruke den, for jeg bruker det ikke hver gang jeg bruker håret. Eller større håret. Så den er tom. Og så er det Guerlain sin L'Essentiel Pore Minimizer Shine Control Primer. Veldig, veldig god primer. Ikke brukt så veldig mye sånne heftige, altså sånne ordentlig skikkelig primere siden covid kom, for at han har vært mye mer inne, men den er veldig, veldig god. Den er tung nå, og så har jeg brukt opp Déclaré sin Stress Balance Anti-Irritation Serum, også veldig, veldig bra. Et par dusjsåper, Rituals sin Ritual of Ying Relax Foam Calming Foaming Shower Gel, og den her, altså den her har vært helt fantastisk, Skin City sin Sweet Almond Shower Oil. Lukter så godt, syk god konsistens, den her anbefales skikkelig. Micellærvann fra Garnier. Micellær Rose Water Cleansing Glow. Jeg elsker micellærvannet fra Garnier. Felix har litt mye energi der ute. Veldig, veldig bra. Så å si alt det her ville jeg definitivt kjøpt igjen. Hadde ikke vært for at dere har et lite lager av ting. Som jeg gjerne vil bruke av. Og da er det noe som har rent ut. Ole Henriksen, sånn liten banan og bright vitamin C-serum. Det her har jeg brukt opp igjennom før. Det er skikkelig bra. Den har fått litt olje eller et lampe på seg. It Cosmetics Confidence in a Cream dagkrem. Også veldig, veldig god. Min absolutte favoritt tørr shampoo, Elena & Chris sin Dry Texturizing Shampoo. Jeg vet ikke hvor mange jeg bruker opp av de her i løpet av en måned, men I love them. Før jeg klarer å få med den kurven der, da. Ok, det var et produkt som forsvant. Nå finner jeg ikke. Men jeg tror det var en brynspenn fra Make the Make, som jeg har brukt opp, så den får jeg til å vise, med mindre den dukker opp. Kanskje Felix vinner, rått. Men, man kan begynne på denne kurven her. Og her har jeg enda en shower gel, og det er La Provencal Bio sin Relaxing Shower Gel. Den er også veldig, veldig god. Så her er det så mye. Jeg har, skal vi se, to til av Elena & Chris sin tørrshampoo, både stor og liten travel size. Jeg tror egentlig jeg må bestille noen nye snakk, jeg tror egentlig jeg er tom. Jeg har brukt opp Kerastase Hårkur, deres Resistance-serie. Jeg liker Kerastase-kurene veldig, veldig godt. Jeg har også brukt opp Elena & Chris Chromin Color Pro Shampoo. Jeg bruker alltid opp sjampoene fortere enn jeg bruker balsamene. Jeg bruker liksom mer sjampo enn jeg bruker balsam, så de går alltid fortere. Jeg har også brukt opp Sebastian Dark Oil Shampoo. Greit å teste litt annet inn mellom også. Jeg har brukt opp Pixi sin Retinol Tonic, sånn liten størrelse.
Jeg har brukt opp masse av de her, men bare tatt vare på en for å vise dere. Men det er Lene Krysin Boostamine Instant Treatment, altså hårkur. De er super kjekke sånne travel sizes, for da tar du bare med 2 liter. Du slipper å ha med en hel krukke med noe. Men de her er geniale. Jeg har brukt opp Elizabeth Arden sine retinol ceramide capsules, altså nattserum. Og Sunsilk sin Coconut Care deodorant. Fare for at denne videoen blir ganske lang nå, men jeg håper dere tåler det. Det er gøy å vise dere det jeg har brukt opp, for det er mine absolutt favorittprodukter. Et make-up-produkt her, det er MAC Fix Plus Prep & Prime, den helt klassiske, bare en liten travel size. Enda en primer, den her får jeg rett og slett ikke ut mer av, det er Kix sin Skin Protecting Primer. Jeg prøvde liksom å bruke opp litt siden jeg har hatt litt igjen av. Enda en Garnier Micellarvann, det er det klassiske, Micellar Cleansing Water, absolutt favoritt. Brukte opp 3 produkter fra Neostrata. Jeg tror jeg brukte opp noe annet forrige gang jeg viste dere. Men det er deres Bionic Face Cream. Alt det her fås på Skin City. Deres Eye Cream. Og deres Redness Neutralizing Serum. Urban Decay Brow Finish. Det her er en brynsgelé. Banana Bright Face Primer fra Ole Henriksen. Den har jeg brukt opp helt sykt mange av. Urban Decay favoritt settingsprayen. All Nighter settingspray. Ole Henriksen Banana Bright. Vitamin C-serum, enda en til av den. En toner fra Miracle Water. 3-in-1 tonic fra IT Cosmetics. Fudge dry shampoo. Og Piot sin nattmaske, nattkrem type. Også brukt opp. Nå tror jeg det er siste. Tror faktisk ikke det er med, bortsett fra den brunnspennen som jeg ikke klarer å finne da. Nei, fant ikke noe mer. Og brunnspennen finner jeg ikke, men... Det er alt jeg har brukt opp siden sist. Jeg husker ikke helt når siste gang jeg filmet det var, men det er kanskje 1,5 eller 2 måneder siden. Så ja, jeg håper dere synes det er like gøy å se. Jeg synes i hvert fall det er gøy å dele, for det er mine absolutt favorittprodukter, uten tvil. Og så håper jeg dere likte denne vloggen, og håper jeg ser dere i min sted. Begynner på nyhet med en gang.